Vi ser om vi kan få redda noen flere folk her da. Karkaton. Kanskje vi må slåss mot Bowser her også. Åh, fy fader, ja, der er noen siste baneaktig, siste verdenaktig greier, ja. Det er jeg ikke tvil om. A lava lake. You know, just before, I dropped my hanky in the lava. And, poof, it burnt to a crisp. Oh dear. In that case, maybe I'll hang on that thing you wanted to borrow. Det var bra å ikke kaste den pengepøna si oppi der da, eller miste den. Det hadde vært litt verre. Det hadde definitivt ikke vært noe moro. Ja, men det er deilig at vi endelig har kommet til et punkt i spillet hvor vi faktisk kan liksom level opp karakterene våre uten å fuckings miste levelene våre igjen da. Og nå kan jeg virkelig liksom begynne å grinde, og jeg kommer nok til å ta en veldig sånn god lang grinderunde når jeg får redda Ruben og Atle også og får de med på laget. Da kommer jeg nok til å bruke ganske lang tid på å få grinda. Nå er det en bombe vi skal slåss med da. What the fuck? Kan bombe og danse? Jeg liker ikke at det ligger en bombe der. Ok. Vet du på at den skal eksplodere eller noe sånt nå? Angelina Jolie og Irene ble bedre venner i hvert fall. Ja, la oss fullføre det her. At Iguan hadde såpass litt liv igjen, ja. Der ja, jeg ventet på at den skulle eksplodere. Hadde den ikke gjort det, så hadde jeg begynt å lure. Level up, nice. Jeg trenger å ha med i hvert fall Jolie og The Strong nå. Hvis det bare er meg og Irene som kjører av gårde, så tror jeg det... Vi trenger litt hjelp i kampene i hvert fall. Før vi får redde av de andre. Nei, jeg skal fortsatt ikke ta meg pause. Nå har vi det morro, vi har kommet langt. Det er kult, ok. Ingen som har lyst til å kjøpe noe. Arcade, hva har du å tilby nå? Nei, det er ikke at det er så stor sjanse for at jeg får Mana Power Sweet. Jeg vil ikke ha det. Ok, pizza. Åh, det skal jeg smake på. Det elsker jeg! Akkurat som i virkeligheten. Irene da. What? Irene! Synes ikke det var godt? Det... Ja, kake da. Det liker du. Ja, det synes du er greit. Ok, ja. Vi er mette. Ja, som sagt, jeg sparer litt... Ja. Ok. Du likte seriøst ikke pizza? Fy fader, altså. Er det mulig? Det må jeg... Hvis du ser på noe, Irene, så... Da må jeg si at jeg er skuffet, altså. Liker ikke pizza? Jeg er ikke sint, jeg er bare veldig, veldig skuffet. Åh, nå vet du, nå. Oi, oi, oi. Der er vi devet. Det er slutten av spillet. Vi er devet. Åh, nei. Ble vi separert? Vi ble separert. Tror jeg. Fuck, hvorfor? Det kunne ikke vært meg og Irene, hvertfall, da. Helsike, må vi gå og redde de igjen, da, eller? Å, herregud. Altså, det er bra at jeg er med Odin Strong, da. Det er bra, men... Å, fy fader, ass. Ok, så vi er nødt til å ta det levelet der, ja. Jeg trodde det vi ser ut var dabbe, da. Sånn som det landet rett oppover, men... Heldigvis så klarte vi å dukke unna. Jeg så Angelina Jolie stod der nede, men jeg vet hvor Irene stod, så jeg håper at hun har det bra. At ikke hun faktisk hentet opp på dabbe eller noe. Vi tar bare alt sånt, vi. Wildshot! Boom, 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 boom! Det er jo en sjanse for at jeg kan treffe vennene mine nå, da, så... Prøv å være litt forsiktig der. Bam, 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 bada, bam, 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 bam. Det er kult at vi er med Toremann, da. Det er veldig kult. Cut from the others, and we can't reach them through the rubble. They must be sad about it. Being split up from me, I mean. We'll just have to prison. They must be in real trouble. With me, not around. I'm going. Jeg tror ikke det er deg de savner, Odin Strong. Kanskje Angelina Jolie, men... Jeg håper at Irene bryr seg mer om meg enn deg, altså. Jeg tror ikke hun kjenner ikke deg engang, så... Hvis hun velger deg frem på meg nå, så... Blir jeg skuffet.
Var det en Burning Mummy, ja? Var det, synes jeg så. Laser. Laser for you! Mind the power suite. Åh, ja, nå kommer det greien der, ja. Skal jo skremme meg for å få vekk kicka. Men kan vi bli dårlige venner på grunn av det der? Litt stopt. Nei, vi ble bedre venner, jo. Ja. Jeg lurer på om det var sjans for å bli dårlige venner, liksom. Hvorfor skremte du meg, he? Fikk vekk kicka mi, men faen rille, nå er vi uvenner. Det var ikke nødvendig å skremme. Ja, hvorfor er jeg ikke... Jeg har glemt å plassere vårt syv forskjellige... Nei, i andre rom her, ja. Gullerott og deg, vær så god. Nå er vi snart vennskap level 50, det må vi definitivt bli. Ikke langt unna der nå. Har du spørt nytt outfit, ja, men det blåser vi litt i akkurat nå. Ok, det er noe spennende her nå. Det er veldig stor for å få en gentleman catsuit. Ja, ok, vi kan bruke en der. Det var den jeg hadde lyst til å kjøpe, tror jeg. Men da fikk vi den i stedet med en game ticket. Det er bra. Det var faktisk kul, da. Den skal du selvfølgelig få lov til å få. Følge den i... Ok, litt sånn spesiell farge der. Er den i rød? Ja. Hvis den var litt... Enten den eller den var litt finere. Men hvit? Nei, vi tar den i hvit, vi. For mer defense. Jeg har faktisk en av de bedre kostymene jeg har sett her. På han, i hvert fall. Nå. Men den er kanskje... Var den... Kostet han mye, forresten? Kunne brukt det for å få mer penger, liksom. Jeg prøver en til, og så selger vi den, som sagt. For å se om vi får en del penger. Den må kretse ut, ja, for den har vi fra før, ja. Selv. 2200, ja. Da tar vi faktisk og bruker den siste også. Håper at vi får en suit til. Det gjør vi. Det er bra penger, det. Det er veldig bra penger. 10.000, eller 11.000, det er første gang jeg har vært oppi så mye penger, altså. Det var en bra deal. Ser jeg noe mat jeg liker her, da? Kake? Jeg skulle til å si jeg liker kake. Så hadde jeg blitt irritert hvis ikke karakteren min hadde likt det. Nei, det liker ikke den type kaken der. Jeg er allergisk. Altså, når du er allergisk, så er det jo helt greit, men... hvis du er kresen... Nei. Det var vel... Det var en... jeg husker ikke hvor vi var når jeg hørte om det her, men jeg var med Ruben, Espen, en annen kompis jeg var også, da, som jeg følger å snakke om, og så tror jeg vi var en til der også, men jeg husker ikke helt. Men da snakket vi vel om kanskje om ting vi ikke likte, eller var et eller annet sånt som vi satt og snakket om. Og så sier Ruben sånn litt ut av det blå at ja, jeg er ikke så veldig fan av... Jeg liker ikke sjokoladepudding, sa han. Og jeg vet ikke om han nevnte at det var på grunn av konsistensen på det, at det er... Jeg vet ikke, men han sa i hvert fall ikke han likte det, og da var det sånn, what, sjokoladepudding som er så godt? Og så... Jeg var liksom litt lamslått av det, og så holdt jeg på å komme meg tilbake fra det, og så sier jeg, og følger Espen opp med at, nei, jeg er ikke så veldig fan av bløtkake. Jeg liker ikke bløtkake. Eller, det var bløtkake, var det ikke den sa? Det var noe sånt nå, og da var det sånn... Jeg visste ikke hvor jeg skulle gjøre av meg, det var liksom to ting som er så godt. Men folk må selvfølgelig få lov til å ikke like ting, eller ikke være så fan av ting, det er helt greit. Men det var liksom to ting som var så godt og rett etter hverandre, det ble for mye for meg. Så da frika jeg litt ut. Hvordan kan du ikke like ting? De tingene der, de er jo så gode. Alt er greit at du ikke liker blekksprut og de tingene der, men fader eller? Are you stronger than the Dark Lord, Tormann? That's a tricky one. I'm sure if it came to the fight you'd win, no probs. Yes, maybe I would, but I'm not a big fan of conflict, and anyway... Defeating the Dark Lord is your mission, not mine. In my humble opinion. I wonder if I can. You can, I'm sure of it. Hvis ikke så stepper du inn, hvis jeg er feil med å feile, så kommer du inn og bare utsletter den, ikke sant? Bedre enn at vi får game over og taper, ikke sant? Lever? Jeg vil ha... Nei, jeg er veldig dårlig... Flaksen min på de der leverene er ikke så veldig, veldig bra, ass. Du må enten velge venstre eller høyre, og så...
er litt sånn tilfeldig på om du faktisk klarer det eller ikke, tror jeg. 2200, da får vi flere, mer pulver, hva du skal kalle det. Det en grooming, da kan sikkert heale litt mer, eller et eller annet sånt noe. Jeg skjønner ikke hvordan den der katterollen kan være en av de sterkeste rollene i det spillet her, altså. Tank sto der oppå, da, så, men det var liksom... Fuckings katterollen er en av de beste i det spillet, eller jeg skjønte meg ikke helt på den, altså. Det hadde jeg aldri gjettet, i hvert fall. I hvert fall hvis den blomsterrollen hadde kommet opp, så hadde jeg i hvert fall ikke trodd det. For det, den rollen, tenkte jeg, det må være den dårligste. Men... Nei, skal spille litt mer. Tibo har lyst til å se Odin Strong, ja, ja vel. Tok begge han, ja. Nytter ikke å be av Tibo å velge der, altså. Der tar han begge. Se, hva er det for noe nå, ja? Nei. Eller, var det stort for noe luxury? Nei. Vi dropper det. Skal vi se... Var det noen som har lyst til å kjøpe noe? Nei. Vi har 12.000 gull, ass. Det er ikke dårlig, ass. Det er veldig, veldig, veldig bred. Det er sikkert Irene helt borte på høyre siden der enn den satt nå. Eller kanskje vi redder du her? What everyone's doing? Irene? Minua? What? Og der, ja, det er både Irene og Angelina Jolie, ja. Nice. Let's keep going. Og så nå skal jeg styre de? What the fuck? Ok. Ja. Det var ny. Irene er sikkert skikkelig irritert på at Altibo er med vårs da, og ikke de. Ok, så da skal jeg styre de, ja. Så det er musikken da. Ok, ja, men da styrer vi de, vet du. Irene har lyst på et nytt... Nytt våpen. Skal vi få seg et rør. Testtube. Det er definitivt levelet opp de tingene jeg nærmest nå. Det er jeg ikke tvil om. Sorry. Hvis jeg har noe mat hun kunne tenkt seg her, da. Hun, ja... Hun ikke smakt zombie. Eller mumi, mener jeg. Det synes hun var greit. Spaghetti liker du. Der, ja. Det liker du veldig godt. Good. Skulle si hvis ikke hun hadde likt det heller. Liker ikke fuckings pizza og liker ikke spaghetti, da tror jeg ikke vi kunne vært venner lenger, altså. I hvert fall spaghetti er noe som er det beste jeg vet, så ja. Nei, forsvarer du meg at det er jo karakteren hennes, det her er jo ikke personen, selvfølgelig. Going with that, I think it was set off to... Ja da, vi står rett oppi der, ta den ro. Vi ser hverandre snart. Men nå styrer jeg Irene nå, eller... Jeg styrer en av dem i hvert fall, men jeg vet ikke om... Nei, det står der. Jeg tror det er Angelina Jolie jeg styrer, faktisk. Og... De krangler allerede? De krangler seriøst allerede. De har så vidt begynt. Sorry about before. No, it's my fault. Sånn der catfight blant damer, altså, det er intenst det, altså. Det er mye drama, mye baksnakke, mye piss, og ja. Det er Angelina Jolie, nå gjorde ikke jeg noe. Så jeg følger disse karakterene, men jeg får ikke lov til å velge hva slags moves de skal bruke. Er det sånn jeg forstår det? For der fikk jeg ikke lov til å gjøre noe. Hva faen er vitsen med det, da? Nå kunne de bare klart å møte oss der oppe, eller vi kunne bare bidt veien til de, vel? Det er jævlig rart hvis det er en greie. Det er seriøst jæklig rart. Gave, hva skal du gi til Irene? Hva nå er jeg spent, ass.
cut the cow. Ja, jeg tror ikke det sånn en veldig bra gave til Irene, altså. Det tror jeg ikke hun hadde satt pris på I virkeligheten heller. Bubblegum. Nei. Biscuit? Nei. Spaghetti liker du, har du plass til det? Ja? Nei. Da tror jeg vi har mett det egentlig. Ok, ja. Altså, jeg skjønte meg litt på den biscuiten da. Det, ja. Den så jæklig rar ut. Nei, vi måler den. Dere kan ta på hvem som helst, da. Tyre, det var veldig spesielt akkurat det der. Bam, bam, bam. Ja, stemmer, vi har spist, vi. Arcade, det noe spennende her nå. Nei. Det var veldig stor sjanse for å få ting jeg ikke hadde lyst på der, hvertfall. Så da sier vi bare nope. Det virket som at det bare var en bane, da. Det var nice. Hey, Angelina Jolie! I'm so glad you're okay. The team was reunited. Very nice. Nei! Stop doing that! Drama, baksnakking, nei. Irene, ikke gjør det da. Dere var akkurat på eventyr sammen, deg og Jolie. Dere kan ikke kunne baksnakke hverandre allerede. Ok, sånn. Skal vi bli bedre venner? De kan for så vidt bli bedre venner. Ja. Som har lyst til å kjøpe noe, spise noe mat først kanskje. Ser noe jeg liker, jeg liker den. Spagetti, hvor mange har vi en av de? En. Mana power, det skal Irene få. Offre, da hadde jeg lyst på den, men hun får den. For jeg spiser zombie-kjøtt, tydeligvis. Nei, zombie, mumi! Eller, det mumi, ikke sant? Ja. Sammenlegg det. Stor sjanse for å få macho gown. Det høres... interessant ut. Men... Å, dæven, det var nesten vi fikk noe jeg ikke hadde løst på. Jolly John tickets. Da stikker meg jo rene på det. Og det det som... Hvis du får en sånn ticket, og du trykker på en person som står sammen med hesten, for eksempel, eller alene, så teller det ikke. Da tar det ikke den turen, holdt jeg på å si. Da sløser du den bort, rett og slett, da. Der, ja. Macho gown, hvem det heter? Åja, det den som... Den til Jolie, ja. Var den du hadde lyst på tidligere, det. Med musklene fremme, og pengene bare viftet hans I trynet, og ja. Vi får kanskje mye penger ved å... Men vet du, la oss prøve en gang til. Vi får kanskje mye penger av cellen. Ok, Jolie... Ja, det for så vidt bra ting her, da. Vi tar det nå, vi. Blir vi bedre venner? Det var litt overrasket at vi hadde såpass lavt vennskapslevel da, men det var sikkert fordi jeg ikke grindet så mye det hadde første laget. Fader. Ja, more soul, det var ekstra med XP av nivet Irene. Levelet opp en gang til. Ok, da fikk vi brukt de gametickets'a. Jeg hadde lyst til å se hvor mye penger jeg fikk for den der, det kostymet, men da fant vi jo ikke ut det. Ok, nå velger jeg hele laget, ja. Nice. Vi må ha med alle, ass, for det... Det nok en del vanskelige fiender fremover, så selv om jeg gjerne kunne tenkt meg bare meg og Irene stikker fremover, for det de, I hvert fall de to folka jeg skal bruke fremover, så tenkte jeg sånn, nei, vi klarer ikke å ta de vi finner alene, I hvert fall ikke når Irene egentlig underlevelet litt. For det greiene du måtte starte en ny jobb. Fant du en Mana Power Suite, ja. Bare legg den til samlingen med alt det vi har fra før, ja. Ok, hva skjer nå? Bossfight? Sounds like growling. Must be a dog. That growl makes me think of... Oi, hva I helvete det da? Det hunden fra Harry Potter, eller? Tre guard dogs are in the world Cerberus? Et eller annet? Det seriøst hunden fra fucking...
Er det Ruben Stryne nå, eller? Ja, det er Ruben, Mr. Bean og Waluigi. Nå får vi redde av Ruben da, hvis vi klarer å vinne. Hva faen er det som skjer nå? A walk hyper sprinkles, hva? Sprinkle this to hype up, åja. Hype de opp, ja, ok. As awaken the new power within you, the hyper sprinkles. Let you deal out more damage to enemies, you can really turn a battle around, ho ho ho. Hvor mange har vi av de? Vi har, kan vi ta alle sammen? Ok. Da prøver vi det, og musikken ble jækla mye raskere. Holy shit! Over 100 fucking skade. Men nei, det ligner jeg seriøst, eller jeg... Kanskje det er familien med den hunden som er i Harry Potter. Den har jo tre huer nå, men ikke det? Harry Potter 1 eller noe sånt nå. 12 i rene! Ah, dæven, ja! Oi. Ja da! Dæven, vi kan ikke selekte da. 132 skader der, drøyt ass! Fytt i helsike. Jeg tror kanskje vi må ta en sånn der revive på Irene ass. Vet ikke hvor mange, eller hvor mye liv har han igjen da? Kan jeg se hvor mye liv han har igjen? Er det min tur? Det er ikke min tur! Hvorfor er det ikke min tur? Ja, se på pengene! shit! Oi. Crappity crew! Ja, la meg ta det. Jeg tror jeg tåler litt mer. Jeg har høy defense. Hjelp deg vekk, ja. Ja, det er bra det. Hvor mye liv har han igjen? Jeg kan ikke sjekke. Altså, Irene gjør ikke så... Ikke for å være slem, Irene, men de gjør ikke så mye skade uansett. Så jeg tror vi lar være å bruke den revive-greia. Ja da, han var damn, så å si også. Ok. Da fikk vi redda. Både var Luigi, Mr. Bean og Ruben. Veldig nice. Fytt i helsik, ass. Hell dog fikk vi til belønning. Det her, vet du, nå fikk vi redda 3 lagkammerater til. Nydelig. Oi. Det er kul en rustning av til Ruben, ass. Smør! Waluigi number one! Jeg har ikke noe kamper opp på. Påfuckings Mr. Bean, for han snakker jo ikke heller i de der filmene slash seriene som han er på, så. Warrior Ruben, Imp, Waluigi og Mr. Bean. Ok. Oh, Tom! You saved us! We owe you one! Det er godt å se dere igjen, folkens. This rescue wasn't, you'd call easy. Eh? Nothing at all. The other 3 are in the Dark Lord's castle. I'm not looking forward to it, but let's get crackling. We can do it together. All right, let's go. We'll go on ahead. Laters. Ja, for da går de til innene, tenker jeg, ja. They went for the inn. So, that's 6 people rescued. I think you've got enough firepower now. Yep. Then my work here is done. I'll leave you the rest to you. Good luck. Thanks for all your help. Tusen takk, Tormann. Velhjem. Alright. Da, vet du, da har vi fått tilbake folk her. Very nice. Nå har vi nesten fylt opp. Oi. Nesten fylt opp hvert eneste rom her. Very nice.